I denne filmen vil dere få en innføring i hva behovet for et laktoseredusert eller et melkefritt kosthold skyldes. Hva man må utelate, eventuelt erstatte med i kostholdet, hvis man har en av disse utfordringene. Laktoseintoleranse og melkeproteinallergi, det er to forskjellige ting. Laktoseintoleranse, det betyr at du har nedsatt evne til å tåle laktose. Mens melkeproteinallergi, da er du allergisk for protein i melken. Og da skal de helt unngå melk. Ved laktoseintoleranse er evnen til å bryte ned laktose redusert. Eller helt borte. Det er individuelt da, hvor mye laktose en person tåler. De fleste tåler litt melk. Symptomene på laktoseintoleranse, det er oppblåsthet i magen, rumling i magen, diaré og noen ganger smerter. Symptomene kan være ubehagelige, men de er aldri farlige. I dag står det tomatsuppe og torsk i ostesaus på menyen. Men fordi jeg skal lage en laktoseredusert kost, er det visse endringer jeg må gjøre. Hovedendringen er å bytte til laktosefrie melkeprodukter. Siden det er individuelt hvor mye laktose hver enkelt person tåler, bruker jeg konsekvent laktosefrie melkeprodukter. Laktosefri melk smaker søtere enn vanlig melk, og dette er noe man bør være oppmerksom på når man lager mat med laktosefri melk. Vi bruker vanlig smør og margarin. Dette er fordi det er ytterst lite laktose i disse matvarene. Det er viktig å utelate så lite som mulig i kostholdet, for ikke å gå glipp av viktige næringsstoffer. I ostesausen vi skal ha til torsken brukes gulost. Alle gule og hvite faste oster inneholder såpass lite laktose at de defineres som laktosefrie. Personer som skal ha laktoseredusert kost kan derfor trygt spise gulost. Melkeproteinallergi, det betyr at du reagerer allergisk overfor protein i melken. Du kan da ikke innta noen form for melkprodukter. Og du må ha helt melkefri kost. Melkeproteinallergi betyr at du er allergisk for selve proteinet. Du reagerer allergisk. Kroppen utvikler antistoffer. Og det gir en meget ubehagelig og ganske kraftig reaksjon hos pasientene. Når du må utelate alle typer av melkeprodukter i kosten, så må du erstatte dette med tilførsel av andre ting. For eksempel sesam, soya, og slike ting. Eller du kan bruke kalsiumtabletter. I dag står det som sagt tomatsuppe og torsk med ostesaus på menyen. Ostene er laktosefrie, men ikke melkeproteinfrie. Derfor må jeg bytte ut ostesausen med en hvit melkeproteinfri saus. Hovedendringen i denne kosten er å erstatte melkeprodukter med melkefrie alternativer. Jeg velger som regel å erstatte med soyamelk, fordi den er mest proteinrik av de alternativene jeg har, og passer godt inn i de fleste retter. I stedet for smør bruker jeg melkefri margarin eller olje. Det er viktig å lese ingredienslistene nøye for å utelukke at det ikke finnes melk i produktene.